hele bakken resept. Det også oppskriften på børsta kjeks. Børsta kjeks en tekst som opprinnelig skrevet av Trond Henriksen, som var her I stad. Du hallo, Trond? Trond Henriksen! Der Jeg laget en sang av teksten din! Og den vår beste sang! Og vi selger også børsta kjeks! Sammen med t-skjortene våre I merchbua for en hundrelapp, så tror jeg du jammer du får med en børsta kjeks. Nei, jeg fikk ikke det. Ja, det en børsta kjeks. Det finnes mange børsta kjekser. Her har vi den, her har vi den. Jeg fikk ikke børsta kjeks. Kåkåmia! Jeg fikk ikke det, men jeg kjøpte t-skjortene, fikk jeg ikke børsta kjeks. Børsta kjeks her og her. Jeg fikk ikke børsta kjeks. Yeah!